ting. Hvordan vi jobber her i regionen med Smart kommune, som jo har vokst til å bli ja, snart passert til endringsalderen, sånn sett. Ung voksen. Smart kommune på Stig i Rogaland, er ikke sant spørsmålstegn? Vi får jo håpe at vi fjerner spørsmålstegn i løpet av denne hele sesjonen vi skal ha nå. Jeg som styreleder for Smart kommune, og Rune Hauge som nytilsatt direktør for Stig i Rogaland-nettverket. Jeg bare gir deg en liten bakgrunn først, før jeg slipper Rune til for å fortelle hva Stig i Rogaland er. Vi har jo hatt et arbeid med strategi for Smart kommune gående. Og på klassisk vis en liten gjennomgang av sterke og svake sider, og det vi ser på sterke sidene er det er et godt faglig nettverk, hvilket denne konferansen i seg selv er et godt bud på, tenker jeg. Vi får et godt moment i felles satsing, og vi har gjennom arbeidet vårt med felles rutiner, felles normer, måter og felles maler et veldig godt grunnlag for digitalisering i denne regionen. Det ser jeg når jeg hører hvordan andre snakker. Altså det jobbes en del med innføring av felles digitale løsninger, men de sliter med at rutinene spriker. Så men vi ligger enda i parentes i tettskiktet. Vi har vært vant til å være ganske langt fremme, men beware, nå skjer det. Nå løsner det i hele nasjonen, og vi må løpe nå for å være blant de beste. Jeg har hatt ekstern prosjektleder også, ja, nå de siste to årene har jeg bare tatt til Greater Stavanger, som sikrer at vi holder opp et visst moment. Men vi har noen utfordringer. En av de store utfordringene egentlig er at vi er godt på vår hemmelighet når vi beveger oss bare litt ut av fagmiljøet. Hvor mange vil si at egen rådmann har inngående kunnskap til Smart kommune? Vet hva det går i? Har det oppe på ledergruppens agenda og stiller en forventning til hva kommunen min skal få ut av Smart kommune? Ikke så mange. Og det er faktisk en svakhet for oss. Vi snykker oss for den pushet også som ligger i at vi faktisk er sett av ledelsen. Så er det som alle nettverksorganisasjoner eller nettverk, det er løse koblinger. Så det gjør at vi trenger ikke å forplikte oss hvis vi ikke vil. Vi er ikke sterkere enn styrken som ligger i vår egen vilje til å delta. Så har vi vært tidlig ute, som jeg sier, men det er jo styrken eller svakheten som ligger i å ha vært blant pionerende, er vi noen fanget litt i gamle systemer. Det skal vi ha med oss og ha et aktivt forhold til. Er det sånn at vi skal kaste noen av våre løsninger på historisk skraphaug og tenke nye løsninger? Og vi har mangler tydelige mål, ja. Vi har jo vært nyttet til en næringsstrategi. Det må være en positiv faktor for offentlig sektor, altså en god offentlig forvaltning. Men den har kanskje ikke vært tydelig nok, og den er kanskje ikke så enkelt heller å få kommunisert til sentrale brukergrupper de er til for å betjene. Så hvilke muligheter har meg videre. Vi definerer det at det ligger mye i en bredere og bedre dialog mot brukergrupper, egne foresatte, altså oppover i egen organisasjon, og foresatte, da tenker vi på folkvalgte. Det ligger mange muligheter i det som Astrid har trekt oss igjennom, ny teknologi, nye utvikling på nasjonalt nivå. Og ikke minst også det å utnytte større deler av det potensialet man allerede har i dagens systemer. Og vi har også det
gjennom 10 år med et velfungerende faglig samarbeid mye med planære bort til våre kolleger i andre fag. I andre fag, helse, skolen, når det gjelder å samarbeide i regionen. Men trusler er det også, igjen spekk i laget, det at vi kan velge å la være. Vi kan velge å la være og ta i bruk nye løsninger, vi kan velge å la være og engasjere oss. Det gjør også at vi blir ikke troverdig når vi sier at smart kommune gjør og smart kommune vil. Vi kan risikere at eierne, altså både folkevalgte og rådmannen, sier at nei, vi kan ikke forsvare de pengene som går til, eller den tiden som går med til smart kommune. Hvis ikke de ser verdien av det. Og det er noe med det der med blir, når vi blir lite, for når ingen venter, forventer at noe skal bli gjort, så er det også en viss fare for at vi ikke gjør det. Eller at vi bruker for lang tid på å gjøre det, eller at vi blir ikke tilstrekkelig forpliktet. Og hvis vi blir for opptatt av faglig utvikling og indre liv, så kan det være at vi mister perspektivet til de som skal bruke tjenestene våre. Indre fokus kan gjøre oss urelevante. Så løsningene med pønskegrut blir bra for oss, men ikke bra for de som skal bruke dem. En trussel. Vi hadde dette arbeidet i styringsgruppa nå i høst-vinter 18-19. Vi har gjort en ny formulering på strategi for smart kommunesamarbeid. Vi har gjentatt det gamle slagordet for forenkling, fornying, forbedring av samlet plan- og byggesaksforvaltning i regionen gjennom tett samarbeid med sentrale brukergrupper. Utredning og implementering av nasjonale og regionale løsninger og kompetanseheving og forbedring av prosessen. Og en viktig del av handlingsplanen som også er tråkket opp der, det er å formalisere samarbeidet med det som har kommet opp som en ny konstruksjon dette siste perioden, Digi-Rogaland. Og har sagt at smart kommune må inngå som et fagnettverk underlagt Digi-Rogaland. Der Digi-Rogaland er etablert av våre ordførere, alle ordførerne i Rogaland har etablert dette nettverket. Alle rådmennene sitter ringside, det vil si de har jo konstituert, eller noen som sitter i en styre, men alle er aktivt opptatt av dette. Her får vi samlet våre foresatte, og gjennom å være en faggruppe i dette nettverket, sørger vi for at vi får fokus og oppmerksomhet. Og ikke minst sørger vi for at vi ikke får en konkurrent. Hvis Rune skulle komme på det og etablere en egen byggesaksgruppe i Digi-Rogaland-systemet. Jeg har stor tro på dette. Det betyr at vi blir å gå fra Stavanger-regionen, som har vært 14-15 kommuner, til å bli hele Rogaland, som er lik 26 etter nyttår. Nei, 24. Men den bevegelsen var vi jo egentlig i gang med. Før den tid, Egersund har banket på døra, Haugesund har banket på døra. Vi ser ingen grunn til å ikke invitere de kommunene inn som ønsker å bidra. Jeg har stor tro på at det å sette oss inn i Digi-Rogalands paraply vil gi oss litt ekstra drakkraft. Og at vi også som nettverk har mye kompetanse å tilby til Digi-Rogaland. Så Rune, kan ikke du nå gi oss noen, altså forklare oss hva Digi-Rogaland er og hvordan det henger sammen? Så, vi må da. Hva heter denne navnet?
Den heter Like Boga. Takk. For enkelt. Så. Takk. Vær så god, Rune. Ordet er ditt. Takk. Takk for invitasjonen. Jeg synes det var veldig kjekt å bli spurt om å få komme her i dag og besøke nettverket deres. Jeg heter Rune Hauge, ny leder i Like Rogaland. Like Rogaland er en ny organisasjon, da, sånn sett et nettverk mellom alle kommuner i Rogaland som skal jobbe med digitalisering. Det er styringsgrupper som består av diverse rådmenn i Rogaland, som representerer alle områdene i Rogaland. Så det er veldig lederforankret i fylket. Det som var gjort nå før sommeren, det var at det ble vedtatt en ny strategi for digitalisering. I Rogaland. Den ble vedtatt rett fra sommeren av rådmennene da, i Rogalands kommune. Som dere ser da, så er jo KS med i dette nettverket. Det som er den sentrale jobben da, til Digi Rogaland-nettverket, at den skal være pådrivet for digitale løsninger vi tar til. Det er det liksom, som er vår hovedområde. Og så ble det laget som en del av strategien, så ble det gjort ut av en visjon, som er at folk i Rogaland skal ha lik tilgang på digitale tjenester. Og kommunene, og det er ganske håret til visjonen, kommunene i Rogaland skal være ledende innen digitalisering. Det er veldig mange som er gode innen digitalisering, men rådmenn ønsker å ha et høyt ambisjonsnivå for det. Vi kommer tilbake til detaljene her, men du ser at det er mange viktige aktører som er med. Blant annet faggrupper, da, og det er jo nok et godt eksempel på det. Jeg tok med strategien, altså den strategien som du nevnte, Astrid, en digital offentlig sektor. For at disse henger sammen, og det som er viktig da, i denne settingen, det er at den har veldig fokus på innbyggere og næringsliv i organisasjonen. Nei, i kommunene og i Norge. Da. Det har en ord i Like Rogaland. Det er liksom det som er hoveddriveren her. Det setter brukeren sitt behov i sentrum. For at enten brukeren er en innbygger eller om det er næringsliv, så er det det som er fokuset her. Det vi gjør skal ha en effekt. For hvis det ikke gjør noe effekt, så skal vi heller ikke gjøre det aktiviteter. Så ting henger sammen her. Så det er den viktigste føringen då i strategien. Vi har ett annat område också som är centralt, och detta med standardisering och felles arkitektur. Jag kommer väldigt in på det som Astrid nämnde om fixplattformen och det en jobbar med där. Vi har sett att att bruka begrepp arkitektur kan vara lite utfordrande i enkelt miljö som är. Vi har forenklet litt, og så kaller vi det liksom digital grunnmur. Og for dere som har vært inne forbi i IT og arkitekturverden, så er dette virksomhetsarkitektur og samspillet mellom prosesser, organisasjon, systemer, infrastruktur og metadata. Det er samspillet der. Vi bruker ofte begrepet virksomhetsarkitektur, men vi forenkler litt og kaller det digital grunnmur i en sånn sett. Og så ser vi liksom på hva er det Like Rogaland skal gjøre for. Veldig mange av de systemene og de verktøyene som kommer, nå vil være nasjonale. Og det er ikke så
urimelig å tenke på det, men også kostnadskrevende å utvikle systemer. Derfor er det fornuftig å samarbeide om disse, og da blir det nasjonale systemer. Som typisk blir tilgjengelig gjort via fikst plattformen. Men da må ligge området bare i til å implementere dette i kommunene, sånn at enkelte kommuner får effekt av det verktøy når det systemet er implementert. Så vi har jobbet litt grann her på hvordan kan vi operasjonalisere den strategien som ligger til grunn. Her ser dere veldig mange bokser, det trenger vi ikke fokusere på. Det er egentlig prosjektmetodikk, hvordan vi skal jobbe. Det betyr at vi må være gode til å ta nasjonale systemer i bruk. Da må man gå for å få de implementert i de ulike kommunene, sånn at det gir effekter for dere som er fagpersoner. Og for deres brukere igjen. Så vi vil ha nasjonale prosjekter, regionale og lokale prosjekter, vil være området vi vil jobbe med. Men fokuset vil være nasjonale prosjekter nå, for til begynnelse. For å få dette til, så må vi jobbe med den digitale grunnmuren som jeg refererte til i stedet. Det er utfordrende å kjøre prosjektene i den enkelte kommune, for dette er så ulikt. Prosessene er beskrevet på ulike måter. Fagsystemene er forskjellige, de forskjellige plattformer, så det er utfordrende. Så i prinsippet så kjører vi 26 forskjellige prosjekter. Når man skal fase nye systemer. Så har vi sett på noen områder, liksom, hvis vi gjør det litt smartere, da, hva er effekten der? Og så har vi jo et, som sikkert en del av dere kjenner dette med aktiv kommune. Så vi på det at hvis en egentlig kan samkjøre implementeringen for de kommunene som ønsker å ha med, nå er det en del som har tatt det ut av det, men hvis en samkjører det resten, så bruker man omtrent like mye ressurser for det, så må vi jobbe i en kommune. Så kan det jo være 15-20 kommuner, kan egentlig vi bruker nesten like mye ressurser på det som bare på en. Bare et eksempel viser at vi kan spare mange hundre tusen kroner og rulle ut et enkelt system. Det er jo fortsatt et enkelt system. Og litt sånn vi må tenke hvordan kan vi egentlig få tatt gode løsninger i bruk, sånn at de gir den verdien vi skal for dere da som fagpersoner. En annen ting som er veldig viktig i Rogaland, det er dette med kompetanse. Det var referert til i stedet, det var gjort en kartlegging på den digitale kompetansen. Og det var det gjort også her av rådmennene i forbindelse med det strategiarbeidet her. Og en har litt å gå på. Noen områder er veldig bra, mens andre har et potensial for forbedring. Så helt klart det er et område som en vil jobbe mye med, og det er der dere kommer inn. I strategien så skal en styrke den digitale kompetanse og deltakelsen. Det passer jo godt med det dere driver. En skal samarbeide med kompetansemiljøet, det kan være både internt og eksternt. Det kan være mot andre, det var nevnt helse her. At en kan ha synergier for å samarbeide med den andre. Det kan være private nettverk, det kan være sånn, vi må samarbeide med det der vi får en effekt tilbake. Ja, og måten vi skal gjøre det på er faggrupper. Så derfor er jeg veldig glad for at dere ønsker å være med i den de Rogaland-nettverket. I og med at dere er et velfungerende nettverk, og etablert allerede, så håper jeg at dere kan være med og være pådriver for å få de andre nettverkene til å fungere like godt som deres nettverk. Så det ser jeg veldig frem til. Så definitivt kan vi si at Smart Kommune